morgen. Har du et skap fullt av klær, men likevel ingenting å ha på deg? Ifølge vår neste gjest, som både skredder, designer og redesign-ekspert, så du ikke alene. Men nå viser det seg at det håp for oss alle sammen. Hjertelig velkommen til God morgen Norge, Veronica Glitsch. Veldig hyggelig å ha deg her. Du også da førsteamanuensis, som det heter, for bærekraftig klesproduksjon på Universitetet i Sørøst-Norge. Så du vet virkelig hva dette handler om. Og la oss begynne i klesskapet til veldig mange av oss, der det en del plagg som bare blir hengende. Hvordan kan du hjelpe oss med det? Ja, altså som regel så har vi jo valgt klærne fordi de har det utseendet eller stoffene, teksturene, fargene som vi liker. Og så skal du liksom ta på deg noe, og du skal ut og føle deg vel, og så sitter jo ikke da kanskje det klesplagget på kroppen sånn som du liker det. Det merkelig hvordan klærne krymper i skapet. Ja, det også en ting, ja. Men det her med å få klærne til å faktisk passe deg, sånn at du føler deg vel i de da, det ofte det som nøkkelen. Og du skal gi oss nøkkelen, men jeg har bare lyst til å høre litt først om dette miljøengasjementet ditt. Fordi det også mye av motivasjonen til arbeidet du gjør, med tanke på redesign i klær blant annet. Når var det startet hos deg? Ja, det startet egentlig når jeg ble født. Altså foreldrene mine de har bare lært meg opp til å være en sånn veldig bevisst forbruker. Hvem har laget det, hvordan det laget, hvilke materialer, og da kan du vurdere å kjøpe eller ikke kjøpe på en måte, sant? Og det kan vi gjerne tenke på når det gjelder klær også. Ja, virkelig, og så har du med deg flere eksempler fra ditt eget klesskap. Men bare, la oss holde oss til oss alle først, altså det å ha plagg i skapet som man ikke aner hva man skal gjøre med. Hvordan skal man tenke i forhold til løsninger her? Ja, da det jo ofte noen passformjusteringer, sant? Og denne uka her så har jeg jo startet en challenge, sy klær som faktisk passer deg challenge, som helt gratis, for jeg vil dele av min ekspertkunnskap, sant? Og få alle hjemmesiderne i gang med å lage klær som faktisk passer dem. Og da det bare å komme og bli med. Vi har Facebook-gruppe hvor alle kan spørre og få hjelp, da. For da det jo dette her med, altså, la oss si at du har en kjole i skapet, og så merker du at alt samler seg foran. Sant? Altså, brystet drar av høyden til plagget, sånn at det henger flatt i ryggen, og så får du liksom masse stoff foran over magen, og den vil du jo ikke fremheve. Magen vil du skal være så flat og pen som mulig. Og da kan det være så enkelt som å sprette opp sidesømmen, med sprettekniven, sant? Fordi at da har vi liksom ikke begynt å klippe ennå. Det et veldig lurt redskap, denne sprettekniven. Så skulle vi da trenge å sy igjen den sømmen, så det jo bare å gjøre det. Da har vi ikke ødelagt noe ennå. Og så sy inn det som heter et innsnitt. Det en slags stoffhold. For hvis jeg syr en sånn stoffhold her, så skjer det noe med hvordan stoffet legger seg. Da får jeg plagget bakover, nedover og bakover, i stedet for at det samle seg foran. Og hvis jeg ser ut som et spørsmålstegn nå, så gjør jeg faktisk det. Ja. For allerede der så tenker jeg at dette her høres litt vanskelig ut. Det å skulle snitte opp greit nok, men det å skulle sy det riktig, må du gjøre det på begge sider? Ja, da må du ta knappenålene. Knappenåler veldig, veldig kjekt. Fordi at da kan du teste på kropp, sånn, tenk at du former dette her plagget til kroppen din, og så det veldig fint å ha en medhjelper også da, som kanskje kan være med å sette de knappenålene. For da kan du se, liksom, nei, jeg vil litt mer inn der, litt opp der. Nei, nå synes jeg det ble for stramt. Eller, sant? Altså at du rett og slett står og former plagget inntil kroppen din, eller sånn som du vil ha det foran speilet. Og hvis man trenger litt mer plass da, hva gjør man da? Ja, da må man jo sy inn noe stoff, som regel. Og da kan det være kjekt, hvis det ikke finnes, altså, hvis du kan ta av lengden for eksempel på en skjørt eller bukse som du uansett vil ha kortere eller smalere, så kan du jo åpne sidesømmen og sy inn en kil der for å få buksa til å bli større i samme stoff. Men ellers så blir det jo å finne noen materialer som ligner. Og så har du med deg fantastiske plagg, det må jeg si. Du jo opptatt av miljø, og da du skulle gifte deg for rundt 10 år siden, da var det ikke snakk om å gå og kjøpe en kjole. Nei, da måtte det jo bli redestein da også, og helst at det litt minner knyttet til plaggene, for det jo det som gjør at vi har lyst til å bruke klær til de slitt ut. Så da ble det altså da en
vattert stakk av flisteppene som jeg hadde fått på nattoget til Bergen, hvor jeg skulle besøke min kjære. Og ellers et gardinstoff. Og så ble det jo da et liv som ser sånn her ut, da, med brudgommen da, som har matchende jakke, da. Veldig flott, da. Så slik ble det. Jeg ser jo at dette her litt for viderekommende. Du må også vise oss hva du hadde på hodet ditt, for det var jo et fantastisk hodeplagg, da. Ja, det her, det kan jeg takke min venninne Birgit Volden. Hun smykkekunstner, og hun hjalp meg da til å omforme en 2,5 kilos pesto-boks, som jeg hadde spist pestoen ut av. Som vi da spraylakkerte, og så ble det jo da farmors perlekjede som hadde røket og ikke gikk an å bruke lenger, og selvfølgelig noen dusker måtte det være siden jeg er i tekstiland, og noen fine fjær som jeg fant på veien, så... Et minne for livet, rett og slett, og for et kunstverk. Jeg er imponert over fantasien også. Det å tenke det når du ser pestoboksen, det tror jeg er for viderekommende, men det er du jo. Og så har du med deg både symaskin og et lite arbeid som du holder på med. Kan ikke du bare vise oss litt hva du gjør? Ja, akkurat nå, fordi jeg skulle være i gang med noe, fordi at det er jo viktig at vi reparerer klærne våre også, sant? Altså, nå har vi fortsatt overflod, men vi trenger å forberede oss på at vi kommer til å ha langt færre klær å bruke enn det vi har nå. Bærekraftsforskerne sier at vi må ned til 10-15% av mengde klær vi har i dag, hvis vi skal nå FNs bærekraftsmål innen 2030. Sant? Og tenk da at du har bare 10% av de klærne du har i dag. Da må du ta vare på de, og du må reparere de, du må tilpasse de, du må få de til å vare så lenge som mulig. Sant? Og det er greit at vi øver oss litt på det allerede nå. Så her er det en boksershort som blir reparert. Alt kan lappes. Ja, og du kan jo sy litt på den. Altså, det er vel et sted hvor man ofte får hull der, har jeg hørt. Absolutt, det er det stedet jeg syr nå, så alt kan fikses. Absolutt. Ja, fordi at alt kan fikses. Altså, det tror jeg hos veldig mange så hadde nok sikkert den boksershortsen der gått i søpla, rett og slett. Men er det noen grenser her? Ja, så det er klart, hvis materialet blir så dårlig at det bare faller fra hverandre når du tar på det, så må du kanskje gi det tapt og la det bli noen filler til et eller annet, eller noe fyll i noen stoler eller noe sånt. Før i tiden så hadde man jo det som ikke gikk an å lappe lenger, som isolasjon i hus. Ikke sant? Så det er alltid mulig å bruke det til noe. Og så nevnte du denne challengen din, denne kleskchallengen, som da går ut på at folk skal gjøre det vi snakker om nå, nemlig ta tak i det de har i klesskapet i stedet for å gå i butikken. Hvilke problemer er det folk ofte kommer til deg med da? Nei, altså, veldig mye så er det jo, jeg finner aldri bukser, særlig damer. De sliter med å finne bukser som passer dem. Så det er jo noe som jeg har hjulpet masse med, og som du også bare kan komme i challengen og spørre, hva gjør jeg her når ikke rumpa sitter, og det er for kort og bla bla, sant? Altså alt dette her med bukser. Men ellers så kan det også veldig ofte være jakker. Altså hvis du har en jakke, så er det ganske ofte at for å få plass til brystet, sant? For de masseproduserte klærne, de lages til en B-cup. Uansett, altså, vi damer får jo ofte større byste når vi vokser i størrelsene, men da følger ikke klærne med å gi deg plass til det. Så da må du jo gjerne opp en par størrelser for å få plass til brystet, og da havner jo skuldrene helt ut på armen, for da blir jo plagget for stort og for bredt. Og det å da bare kunne sprette av ermene, for dette her var en herredressjakke som jeg sydde om til litt mer feminin, så der har disse her herredressermene som var langt utpå der, de har jeg sprettet av og så satt på igjen oppe på min skulder, for da får du en mye nettere passform. Så utrolig smart. Så det kan man gjøre. Virkelig. Og så vet jeg ikke helt sikkert, men jeg antar det er flere som meg som blir litt svett bare jeg ser symaskinen, fordi jeg husker på skolen hvor jeg alltid satte fast den undertråden, så jeg får litt stress av den. Er det mulig å gjøre dette uten symaskin? Absolutt. Og akkurat det som er med å flytte ermer inn for eksempel, det går helt fint an å gjøre for hånd. Og da skal jeg vise deg et triks, fordi at når man har en jakke med fôr, så er det bare å gå inn i det ene fôrermet, og der vil man finne en søm som det går an å åpne. Så her er altså da vrengehullet, så jeg bare kunne nå vridd hele jakka ut og være på innsiden på vranga.
Og da kan du sy de penne stingene dine på innsiden, og så vrenge tilbake alt sammen gjennom dette hullet i forermet igjen. Og da er det ingen som ser hva du har sydd. Nei, for Alt det er sa pene skjult. sting, Ja. så det... og det er jo ikke alltid det blir det, kanskje. Men du, dette her var kjempeinspirerende. Hvis du nå får muligheten til å gi en oppfordring til de som sitter og ser på deg, hvor begynner man? Hvis du er helt nybegynner, så begynn med knappenåler og med da denne sprettekniven, fordi da har du ikke ødelagt noe hvis du synes det er litt skummelt, sånn som du også sa, og begynner å gå løs på de klærne som ikke passer deg helt perfekt. Og for deg som er litt viderekommen, så er det jo det å få symønstret til å passe før du begynner å klippe i stoff. For da har du det å prøve inn papirmønstre på kroppen. Det gjør vi også på challengen. Så da er det mye større sjanse for at når du klipper det i stoff, så passer det. Vet du hva? Dette var kjempegøy. Jeg fikk faktisk litt lyst til å sy. Så bra. Tenk det. Det hadde jeg ikke trodd på forhånd. Tusen hjertelig takk for at du kom, Veronica. Takk for meg.